Takk, ordstyrer. Gode landsmøte. Jeg har lyst til å ta opp den forslaget fra Vidar Nederbø, som, og det ønsker vi å fremme på nytt. Jeg skal referere forslaget. For beredskapen i hele Norge er det viktig å sikre nærheten mellom landbruket og beredskapen for både folk og dyr. Den neste pandemien kan i større grad involvere produksjon, vill eller husdyr, og det er viktig med tett samarbeid mellom Folkehelseinstituttet, Mattilsynet, Veterinærinstituttet og lokale helsetjenester gjennom Verdens helseorganisasjon sin helsetilnærming. Matsikkerhet, bekjemping av zoonoser og antibiotikaresistens vil bare bli viktigere i fremtiden. Vi tar opp denne fordi at det er ikke det at resolusjonen ikke er god, den er veldig god. Det at vi i dag tar et tydelig standpunkt i forhold til beredskap er bra. Men vi er altså midt inne i en pandemi, og det som frykter meg allermest er at det kunne egentlig ha vært mye verre. Hvis vi hadde en pandemi som involverte sykdom på dyr, som involverte svekket evne til matproduksjon og kryssing over til mennesker, så hadde vi vært i en riktig forferdelig situasjon. Vi har allerede i dag trusler, blant annet afrikansk svinepest som kom inn med villsvin, som understreker viktigheten av at vi ser dette i sammenheng. Det å angripe disse truslene på tvers av sektorer og mellom ulike etater er utrolig viktig. Derfor så vil jeg bare understreke nok en gang at vi ber om støtte til dette forslaget, som nettopp fokuserer på at en fremtidig pandemi godt kan involvere produksjon, vill eller husdyr, og at det er et behov for et tett samarbeid mellom Folkehelseinstituttet, Mattilsynet, Veterinærinstituttet og lokale helsetjenester i å angripe dette. Takk for oppmerksomheten.